Hører dere meg? Ja. Ja, bra. Ja, navnet mitt Eva Ulvan, jeg jobber på NINA. Det prosjektet her ble ledet av NINA med Øyvind Solum som prosjektleder. Og var et samarbeid med Sunndal kommune, Veterinærinstituttet og Multikonsult. Og det ble finansiert av Miljødirektoratet. Når jeg først har fått ordet, så vil jeg gjerne benytte sjansen til å takke alle dere som jobber som frivillig på veldig mange av de prosjektene som presenteres her i dag. Og uten deres innsats så hadde mange av dem vært helt umulig å gjennomføre. Så tusen takk. I forbindelse med utryddelse av gyro i Driva er det bygd en fiskesperre som hindrer all oppvandrende fisk. Og dermed fremtidig produksjon av laks oppstrømsfella. Siden sjøørret ikke er en langtidsvert for gyro, så er det også bygd en fisketrapp i forbindelse med sperra, sånn at sjøørret på tur opp kan flyttes fra nedsida til oversida av sperra. Det blir gjort fordi at sjøørreten skal kunne utnytte gyteområdene på oppsida av sperra, en elvestrekning som tross alt utgjør 70% av den opprinnelige lakseførende strekningen. Sjøørretbestanden i Driva består av veldig mange flergangsgytere, så derfor er det ekstra viktig at sjøørret på tur ut overlever passering av sperra etter endt gyting. Vi har derfor sett på overlevelse av sperra, passering av sperra. Det har vi gjort ved å merke 29 sjøørret, vinterstøing, på oppsida av sperra, sotte ut, og så har vi fulgt med fisken sine bevegelser med automatiske loggestasjoner og manuelle peilinger fra bil. Vi fant at flest fisk passerte mellom 15. og 17. mai, og da var vannføringen mellom 35 og 93 kubikk per sekund. Vi fant ingen forskjell på kjønn, lengde på fisken eller utsetningssted på vannføringen når de passerte, og vanntemperaturen varierte lite, og snittet lå på ca. 5,9 grader. Vi fant også at så mye som 78% av fisken passerte mens det var lyst, like etter soloppgang mellom 3 på natta og 9 om morgenen. Det viktigste funnet var allikevel at 100% av den merket fisken overlevde passering av sperra. Det vet vi fordi vi også merket død laks som vi slapp ut at med sperra for å se hvor langt de kunne drive nedover elva, for å sammenligne det med vandring. Og ingen av den døde laksen drev helt ut av elva. Det ble også bekreftet at så mye at 76% av sjøørretene returnerte elva eller ble gjenfanget i Sunndalsfjorden i løpet av sommeren og høsten. Det var heller ikke... Og oppholdstida i sjøen var mellom 57 og 16 døgn. 22 av de sjøørretene som kom tilbake til elva, av 18 av dem gikk helt opp til sperra, men kun 3 av dem gikk opp i trappa som er bygd i forbindelse med sperra. Vi kikket også på fordeling av sjøørret som ble flyttet på oppsida av sperra. Det gjorde vi med å merke 44 sjøørret som var fanget i trappa og satt ut på oppsida av sperra. Og ved det antatte gytetidspunktet så var det 2 stykker som var på nedsida av sperra. 8 sto i dammen rett på oppsida av sperra. 5 sto i nærheten av utsettingsstedene, mens de resterende 23 sto mellom sperra og grensehøren. Den lengste strekningen som ble registrert at noen gikk, var 7 kilometer oppåstrøms utsettingssted. Vi får heller ikke her noe effekt av kjønn, lengde på fisken eller utsettingssted på hvor langt oppover de gikk etter utsetting. Så hovedfunnene var all merket støing overlevd passering av sperra. Funn av umerket død støing på rista tyder på at sperra kan forårsøke en viss dødelighet, så det er ikke nødvendigvis sånn at all fisken som passerer overlever fordi om den merket fisken i forsøket overlevd. Totalt vandret 76% av sjøørretene tilbake til elva i løpet av sommeren og høsten. Bare 3 av 18 sjøørret gikk opp i trappa. Og etter utsetning så vandret mesteparten av sjøørreten oppstrøms og fordelte seg relativt jevnt på kjente gyteplasser. Takk skal dere ha.